Ja, jeg er. Øyvind. Ja. Liv. Ja. Tormod. Ja. Maja. Ja. Yngve. Ja, har jeg. Flott. Da går vi rett i sak 29, som er godkjenning av møteprotokoll fra 3. februar. Er det noen som ber om ordet til den? Det kan jeg ikke se. Da anser vi den for å være enstemmig godkjent. Og så går vi videre til rullering av planstrategi, sak 30. Der jeg tegner meg selv til talerlista, og så må folk gjerne også tegne seg til talerlista ellers. Der jeg har lagt inn et forslag her, der jeg foreslår at utvalget spiller inn til planstrategien, at den ønsker å ha en egen landbruksplan og beholde det, og også ha en beholde plan for digitalisering, at ikke den går ut. Sånn som det var foreslått nå i endringene i planstrategien, så var disse to tenkt inn i andre planer, annet arbeid. Og spesielt dette som går på digitalisering, tenker jeg er veldig viktig at blir stående som en plan, og at det ikke bare blir tatt inn i et interkommunalt samarbeid, men at vi har en aktiv plan for det. Det er lagt inn som forslag, inkludert skrivefeil, Arthur. Vær så god. Da skal vi se. Da har Liv bedt om ordet. Vær så god. Ja, nå har vi jo hørt Laila som har snakket om landbruket som i Nordhordland, som Nordhordland sitt ansikt utad. Og vi vet jo at dette her har mye å si både for fysisk og psykisk helse for folk og leis vi bor. Og vi har også hørt fra UNESCO at de har snakket om landbruk som modellområde. Og da må jeg jo si at landbruket i Nordhordland har vært veldig innovativt, og de har laget masse filmer om hvordan vi kan møte klimautfordringer fremover. Så vi må helt klart ha et egen kommuneplan for landbruk. Takk. Takk for det. Da ser jeg ikke flere som har bedt om ordet, og da har vi egentlig to forslag. Ja, jeg har bedt om ordet, men jeg har kanskje ikke gjort det. Jeg bare sendte melding. Ja, riktig. Ser det nå. Nei, jeg følte meg inne på kommuneportalen. Vi prøver å bruke den vi som kan. Vær så god, Mabel. Ja. Det er plan for digitalisering. Så vi har jo diskutert dette her i vår gruppe også. Så plan for digitalisering er vi enige i, at støtter det på det, at det bør vi få inn igjen da. Men vi var også innom dette med ruspolitisk plan, at den ikke burde være en del av helse- og omsorgsplanen, men at det kanskje burde være fortsatt være en egen plan da. Også også områdeplan for Lindås, den sto vel ikke nevnt i planprogrammet. Men jeg vil bare si at jeg er jo klar over at hvis en lager egne planer, så får jo administrasjonen mer arbeid. Sånn at, eller det fører jo til mer arbeid uvilkårlig da. Sånn at det er klart at det er jo en avveining det, i forhold til å ta mange planer i forhold til én plan. Sånn. Så, ja. Men det var i alle fall det vi diskuterte da. Så skal vi det til kommunestyret, så får vi jo se. Da har jeg tegnet meg til replikk. Det kan ikke dere se noen sted, for jeg hadde ingen å tegne meg til replikk på. Så for øyeblikket har jeg tegnet meg til replikk i mitt eget hode. Men det var rett og slett bare en liten kommentar til det, og det er at jeg er også enig i at ruspolitisk plan bør være en egen plan.
Når jeg la inn disse forslagene til digitaliseringsplanen og landbruksplanen her, så tenkte jeg fordi at i perspektivet av næringsutvalget, så er det på en måte våre saksfelt, og så tenker jeg at de andre utvalgene eller formannskapet eller kommunestyret kan løfte de saksfeltene, men det er jo selvsagt ingenting i veien for at vi kan uttale oss sånn som vi måtte ønske. Men jeg støtter absolutt innholdet i det du sier, Meiber. Hogne, det er sikkert en replikkhånde der. Vær så god. Ja, det er replikkhånde. Nei, altså jeg ville bare på en måte poengtere bakgrunnen for hvorfor vi løfter saken. Det er jo to ting. Det ene går jo på at koronaen har bidratt til at en del planer blir skjøvet på. Og det var jo utgangspunktet en god del planer som lå i planstrategien. Og det er naturlig når vi bygger ny kommune. Og det andre går jo på at vi har færre ressurser til å jobbe med planlegging. Og så ser vi også at altså, enkelte fagområder, hvis du lager en god overordnet plan, så er det minst like bra som om du skal lage to planer. Sånn at det er også et poeng, i hvert fall på noen områder, at du kan pakke det sammen strategisk i en god plan. Og hvis eksempel både ruspolitisk og landbruksplan, så vil det ta ganske lang tid før den er klar, sånn som tiden har gått nå. Så det er på en måte en risikovurdering også, om det helt klart klarer å gjennomføre det i planperioden. Og så må vi ta opp over oss at det kutter en del ressurser i administrasjonen som skal drive med planlegging, så det også er med i bildet. Så er det noe sagt i hvert fall. Ønsker du svare plikt med, vel? Nei, ikke egentlig. Altså, jeg forstår jo akkurat det der med kapasiteten. Altså. Så, men sånn så rusmiddelpolitisk plan, det er jo en del av utfordringene fremover nå, som er nevnt i alle medier og alle steder, at en trenger å jobbe strategisk med spesielt utviklingen i rusmiddelbruken. Spesielt blant unge. Da. Da er det Tormod, vær så god. Ja, det var jo, vi også diskuterte dette med Samband Vest. At der kommer det jo en sak på da nå, som var utsatt. Så det er vel ikke så klokt å ta den helt ut av planarbeidet, heller. Men jeg er jo litt, altså jeg trodde dette skulle videre til videre, så det var jo da derfor jeg tenkte om den fremmingen her eller fremmingen der, det var litt først som du sa, tenkte Stian. Det var litt usikker på den. Ja, det er fritt frem å fremme tilleggsforslag eller endringsforslag her også. Vi har det oppe som sak nå og skal uttale oss. Og så skal jo akkurat denne saken innom alle utvalgene og har vel allerede vært innom to, etter som jeg har forstått. Så er det vel formannskapet i morgen før det er kommunestyret. Jeg ser ikke flere som har tegnet seg til ordet, hverken det ene eller andre programmet her. Da har vi to forslag som ligger, det vil si vi har et forslag med et tilleggsforslag. Da foreslår jeg at vi tar det til votering. Og da har vi innstillinger fra administrasjonen. Alver kommunestyre godkjenner fremlegg til endringer i planstrategien 2020-2023 for Alver kommune. Og så har vi da et tillegg som sier utvalg for næringsutvikling og drift ønsker at det blir lagt opp til en egen landbruksplan og en egen plan for digitalisering. Så da foreslår jeg at vi tar administrasjonen sitt forslag først, og så tar vi tilleggsforslaget etterpå. Og da skal den være startet, og vi kan stemme. Da ser det ut som at det er vedtatt med 6-1 stemme. For folk sier imot hvis det er noen som har en annen oppfatning av sin stemme her. Jeg tror det var den... Var det dette med endringsplanlegget?
Dette var uten tillegg, dette var selve innstillingen. Selve, så kom det tilleggsframlegg, det som du har. Det er korrekt. Ok, for jeg oppfatter det som endring i og med at den tar inn i en ting, men ok. Da kan du si meg som forord da. Den er greit, da er dette enstemmig. Og så går vi da til tilleggsframlegget. Og da starter vi avstemningen. Vær så god. Og da var det også enstemmig. Da er vi ferdig med sak 30. Og så går vi videre til sak 31, medlemskap Klimapartner Vestland. Og da spør jeg om det er noen som vil ha ordet der. Jeg har tegnet meg selv på talerlista for det by. Og det dreier seg om noe med saksgangen her. Dette er jo en sak som vi har hatt i utvalget tidligere, og for så vidt som vi fremmer for kommunestyret i sin tid. Og så ble det da utsatt av kommunestyret fordi en ønsket ytterligere utgreying av saken. Og det har vi jo for så vidt nå fått. Det som ligger i saksgangen her, og det som ligger i innstillingen fra administrasjonen, det er da at kommunestyret i Alver kommune vedtar å søke medlemskap i Klimapartner Vestland, finansiering av partnerskapsavgift på 50 000, blir dekket av næringsfondet og så videre. Nå er det vel egentlig slik at det er utvalget her som skal gjøre vedtak fra næringsfondet, sånn at rent strukturmessig så har jeg et forslag til å bygge om dette. Så jeg har lagt inn et forslag i portalen nå, der jeg skriver, i tråd med politisk styringsstruktur er det utvalg for næringsutvikling og drift som tildeler midler for næringsfondet, og vil derfor vedta følgende. Utvalg for næringsutvikling og drift støtter rådmannen sitt framlegg til vedtak, og vedtar å bruke 50 000 for næringsfondet til medlemskap i 2021 under føresetnad av at kommunestyret vedtar å søke om medlemskap. Videre legger utvalget, ber utvalget formannskap om å fremme følgende innstilling til kommunestyret. Kommunestyret i Alver kommune vedtar å søke om medlemskap i Klimapartner Vestland. Finansiering av partnerskapsavgift på 50 000 blir dekket av næringsfondet i 2021 i tråd med vedtak i utvalg for næringsutvikling og drift 10.3.2021. Og så videre som vedtaket sto opprinnelig fra administrasjonen. Øyvind Bratsa, vær så god. Ja, det er jo i tidsånden å være opptatt av miljø og klima, så det forstår vi jo. Og så er jo spørsmålet også, dette her klimagreiene, det er jo inn i en litt sånn spennende tid, og det er kanskje på en side riktig å være på og prøve å lære og finne ut av hva som rører seg, og finne ut hva som kan gi kommunen et løft. Spørsmålet er jo da om hva, jeg vet ikke om det står noe særlig i dette her, hva vi skal bruke dette her medlemskapet til konkret på en måte, sant? Er dette nok et medlemskap som, når vi kom i 31.12. så lurte vi på hva fikk vi ut av dette, liksom. Jeg bare lar den henge litt, så kan jeg høre på om andre har noe å komme med i saken. Takk for det. Mabel, vær så god. Ja, jeg har jo bare lyst til å dra fram dette her med at jeg er jo skeptisk da. Og det at det er jo en forutsetning her for å være medlem er jo at, at kommunen skal være fossilfri innen 2030. Det er jo et ganske kraftig forutsetning. Jeg har bare lyst til å si det. Takk for det. Da har jeg tegnet meg selv. Dette partnerskapet her, jeg kjenner ikke alle detaljerne i det, så det kan hende noen fra administrasjonen som har jobbet mer med det har ytterligere kommentarer. Men sånn som jeg har oppfattet dette, så handler det i stor grad om å være en del av et kompetansemiljø som vil hjelpe oss til å utvikle og omstille oss i grønn retning innenfor mye av næring og industri. Og jeg tenker at det er en veldig fornuftig plass for oss å være i lys av det som vi har snakket om
i tidligere saker i dag, og noe som vi absolutt bør teste ut og se nå i en periode. Jeg tenker vel sånn at dersom vi finner ut at dette ikke ga oss den gevinsten vi ønsker, eller at det stiller krav som vi ikke kan forholde oss til, så kan vi jo melde oss ut igjen. Men jeg hadde nok ønsket at vi skulle gå inn og se om dette kompetansemiljøet var noe som ville gi oss noe. For jeg har tro på det å samarbeide i sånne nettverk faglig for å kunne hente ut en effekt av det da. Uten at jeg kjenner veldig detaljert til akkurat dette nettverket her. Jeg vet ikke om det er noen som for administrasjon som kan utdype noe mer om hva som foregår inne i nettverket. Da har jeg pådratt meg en replikk fra Yngve. Vær så god. Ja, det var vel i grunn ikke noen replikk til deg. Det var vel da når han Bratseth snakket i sted, at jeg ville bare si meg enig i han. Og det finnes veldig mye forskjellige medlemskap, synes jeg. Og vi må være forsiktige med å gå inn i alt for mange av dem. Og dette med at ikke vi binder oss til nok voldsomme reduksjoner her i utslipp. Det mener jeg er skadelig for næringsutviklingen. Ja, takk. Ja. Da har jeg ikke noe ønske om svareplikk. Tove, vær så god. Jeg har litt svar på til spørsmålet til Øyvind. Altså, det handler jo om å drive en kartlegging, ikke sant, av egne utslipp i kommunen. Så det gjelder å lage klimaregnskap årlig, som måler utslipp, og gjerne på sikt prøve å redusere de så mye som mulig. Det er jo dette her, som du, Stian, sier, i tråd med våre planer fremover, da. Som tar utgangspunkt i FNs bærekraftsmål og det at vi er et UNESCO-område. Men det er klart at det er også veldig krevende, og det krever jo også at vi på sikt blir medlem av Miljøfyrtårn, eller ISO-sertifisert. Og vi har jo skrevet det her i skrivet her, da, at der kommer det jo en kostnad på 129 500 med de antall ansatte vi har per i dag, for å knytte oss opp, altså en engangskostnad pluss årlig servicekostnad på 86.400. Og så er det en del jobb med dette her. Jeg har snakket med en del kommuner som er medlemmer, og det må være et team som må være ledet til en eller annen. Det må være representanter fra drift, innkjøp og så videre, som møtes jevnlig for å få en oversikt, kartlegge og jobbe med redusere klimautslipp. Da. Takk. Vær så god, Eivind. Ja, jeg holder på med en sånn her ISO-sertifisering selv på 14.001, og det er jo som du sier, vanvittig mye arbeid. Så ser jeg jo at som Stian her, at det går jo an til å... Altså, man kan jo smake på dette her og finne litt ut hvor mye arbeid det egentlig er. Og i tilfelle hvor vi kan bruke det. Så jeg ser vel det at, og den som intet våger, intet vinner, så jeg ser jo det at man kanskje bør være med og prøve det ut litt og kjenne på dette her. Så etter å ha hørt litt på innspillet, så tror jeg kanskje jeg kommer til å stemme for den her. Så får vi jo se hva vi får ut av det. Men det er vanvittig mye arbeid, og du kan tenke deg hvor mange årsverk dere må bruke i kommunen for å finne ut hvor mye CO2-utslipp er, og det er veldig mye jobb også. Men sånn er jo livet. Ja. Takk for det. Mabel, vær så god. Ja, jeg mener jo at det er et poeng her, det med at vi pålegger administrasjonen arbeid i en situasjon der vi på en måte enda ikke er i balanse i forhold til etter kommunesammenslåinger og mange aktiviteter som vi har på gang. Og så var det en ting til som vi også fikk opplyst her tidligere, ikke her i bøte, men tidligere, at Vestland fylkeskommune er ikke med i dette her. Og det synes jeg er litt tell imot at vi skal melde oss inn. Da. Så jeg holder på det, at jeg kommer til å stemme imot.
Takk for det. Da har vi ikke flere på talerlista. Vi har to forslag som da begge er for så vidt for å melde oss inn, og det betyr at hvis man er imot det, så kan man da stemme mot. Det ene er forslaget fra administrasjonen, og det andre er da det forslaget som jeg refererte til, som tar høyde for strukturen i ja, vedtaksrekkefølgen rundt næringsfondet og de ulike bitene av det. Jeg vet ikke om jeg trenger å gjenta det eller forklare det på nytt. Er det ønskelig? Kan jeg ikke se noen som veiver eller vinker eller ber om ordet? Så da går vi til votering. Og så blir det da... da tar vi først... Nei, det kan vi vel ikke gjøre i dette systemet. Vi kan vel ikke først stemme over det og så stemme igjen. Så da må vi egentlig ta to enkeltavstemninger her, og så får vi stemme først for eller imot administrasjonen sin innstilling, og så for eller imot forslaget mitt. Og det betyr at hvis man er imot hele medlemskapet, så må man stemme imot to ganger. Var det klart og tydelig? Ja. Da starter vi på administrasjonen. Og da er det, ja, det mangler fortsatt en stemme. Får du stemt, Liv? Jeg har ikke stemt. Spørsmål. Der kom han i hvert fall. Der kom han. Kan jeg stille et spørsmål, Stian? Ja, det kan du. Maja som spør. Vær så god. Hvis du ville stemme for det tilleggsforslaget som ligger inn, skulle du ikke stemme for på begge? Nei, det var ikke et tilleggsforslag, det var et alternativt forslag. Ok, ja, men da stemmer jeg imot på den her. Den er grei. Da beklager jeg uklarhet der. Det betyr at da var dette enstemmig mot, altså det administrasjonens forslag falt nullstemmig, blir vel da den riktige betegnelsen der. Da går vi til neste forslag. Og igjen er det da altså sånn at hvis man stemmer for forslaget, så er det i prinsipp å være for medlemskapet. Stemmer man mot forslaget, så er det i prinsipp å være mot medlemskapet. Og da starter vi avstemningen. Da har alle stemt, og da er det vedtatt med 5-2 stemmer å søke om medlemskap. Og da rekner jeg med nå når vi har saker som vi tar opp i næringsutvalget dagen før formannskapet, at det blir videreformidlet og fremlagt som grunnlag for formannskapet. For vi har jo sett det noen ganger tidligere at det ikke har nådd helt fram. Så vi bare presiserer det i denne saken blant annet. Da var vi ferdig med sak 31. Da går vi videre til sak 32, samarbeidsavtale Invest in Bergen. Er det noen som ønsker ordet, så er det bare å tegne seg. Det kan jeg ikke se. Da har vi ett framlegg til vedtak, og det er at Alver kommune vedtar å inngå ny samarbeidsavtale 2021-2024 om medlemskap i Invest in Bergen og etablerersenteret. Kostnad for medlemskap på kroner 204.568 per år ligger inne i den økonomiske driftsrammen. Da har vi bare det ene forslaget. Og hvis det er ingen som har noen motforestillinger, så kan vi kanskje da si at det er enstemmig. Da er vi ferdig med sak 32. Og går videre til sak 33, som er høringsuttale regional plan for innovasjon og næringsutvikling. Og da er det åpent for å be om taletid. Da kan jo jeg starte selv. Jeg ønsker bare å si at når jeg leste dette og høringsuttalelsen her, så synes jeg at her har administrasjonen gjort en veldig god jobb. Jeg har lyst til å bare gi den tilbakemeldingen, for dette er viktige høringsuttalelser vi kommer med.
Og dette samsvarer jo, det jeg regner med at administrasjonen har flere tanker i hodet på en gang, og det er klart dette samsvarer veldig godt med det vi har hørt før i dag i orienteringssakene, og viktige ting er trekt fram. Eneste jeg kanskje kunne tenkt, nå skal ikke fremme noe alternativt forslag, for jeg synes teksten for så vidt er god, men dette med kraftproblematikken bør stå veldig sentralt i vårt innspill til denne planen også. Og den er jo, det er jo tatt fram og tatt med. Så jeg vil bare gi kredit til administrasjonen og støtte dette fullt ut. Så ser jeg ingen andre som ber om ordet i den saken. Da velger jeg å anta at her er det også mulighet for å få dette enstemmig. Det er enstemmig vedtatt. Da har vi vært gjennom alle sakene i møtet, og vi klarte å ta inn den tiden vi hadde overforbruk på under orienteringene, og vel så det. Så det er flott. Litt grann praktisk informasjon rundt synfaringer. Du kan sikkert stoppe opptaket, Arthur. Jeg vet ikke så mye mer i sånn formelt i møte. Informasjon i forhold til synføringer, adressen som sagt,